på micken. Det vi må hva var det jeg skulle passe på? Da har jeg fått skjorta som går andre veien. Det vi må passe på, vi har en del teknikker. Sånn som den måten jeg fant laveste og høyeste. Har du lært det en gang, kan du bruke det en million ganger. I mange forskjellige sammenhenger. Så har vi en del faste oppskrifter, sånn som vi går gjennom den, det datasettet. Det er bare å kopiere det som stod der, og dytte det inn, og så begynne å tenke. Du kan egentlig kopiere det ned før du begynner å tenke. Og så etter hvert skal vi lære litt det vi kaller algoritmer. Og det å finne laveste og høyeste er eksempel på en algoritme. Det er en strategi for å nå et mål. Så det skal vi jobbe litt med utover. Men veldig mye programmering er egentlig å skyfle data fra en tabell til en annen tabell, regne ut et eller annet, presentere det. Og det er det vi holder på med. Så mye av det vi skal gjøre i det kurset her utover, det er mer av det samme. Ok, hva var det vi skulle gjøre nå? Vi hadde dette her programmet vårt. Snittresultater. Som er litt mer avansert nå, vi kan oppgi en periode. Og så kan vi finne verdiene. Men problemet er at verdiene kommer bare i en meldingsboks. Og så trykker vi OK, og så forsvinner de. Ja. Som ikke er inn i tabellen. Ja. Da får du feil melding der. Hvis vi... Nei, det går fint. Vi kan gå og skrive fra år 1000 til år 3000. Det skal gå bra. Men hva hvis tallet over? Bare... vi kan skrive fra... Gjør en feil. Da skriver vi fra 1800 til 1700. Da skjer det et eller annet feil, og jeg vet hvor det skjer feil. På hvor mange temperaturer er det i det intervallet her? Ingen. Det er ingen årstall som er større enn 1800, og mindre enn 1700 på samme tid. Så vi har null temperaturer, antallet er null, vi dividerer med null. Så her bør vi i hvert fall putte på en feilkontroll. Det var et godt spørsmål forresten, nå skal vi styre resten av timen. If Anton lik null, den vet du hva jeg gjør nå? Exit sub. Jeg hoppet ut. Jeg vil ikke ha med sånne torskete ting videre. Hva skjer nå? Ikke noe mer kjøring. Så da har vi en feilkontroll for at brukeren skal slippe på denne overflow-feilmeldingen. Men du har jo et poeng. Her at det er jo litt dumt at vi kan oppgi årstall som ikke finnes. For det kan jo hende du skriver fra år 1000 til 2000, så tror du at vi har mer temperaturene på 1000-tallet, sant? Det er en måte å gjøre det, unngå det her på. Kanskje vi skal forsøke oss på det nå. Vi ser. Vi må nå gå ned dit. Her er systemet. Det er den vi skal ha. Komboboks. I komboboks kan du hente verdiene for en tabell, eller du kan taste de inn. Men vi vil hente de for en tabell.
Og vi henter de fra middeltemperatur. Og vi bare har år. Og vi vil sortere på år. Ja. Vi kan adjust the width of the column. Så vi finish. Tar vi den her. Og den, og den, og den. Så trykker vi bare delete. Og så skriver vi fra og her. Da har vi den litt nærmere der. Kom igjen. Ok, hva skal vi kalle de her? Det er litt fristende å kalle de tekst fra. Det samme, da slipper de å endre i programmet. Ja, slipper de å endre i programmet. Men siden vi er prinsipielle CMB fra, og den kaller jeg for CMB til, altså, det er jo ikke så veldig viktig det her. Så, hadde ikke jeg satt og undervist dere nå, så ville jeg selvfølgelig kalt de tekst fra og tekst til. Men nå skal vi altså være litt flinke, og så skal vi late som vi alltid tenker som fornuftig. Ok. Det var en, men det er alltid lurt å kjøre sånn gjennomgående retning likevel, for så glemmer du et sted. Nå har du fått et bedre grensesnitt. Vi kunne selvfølgelig passe på at den andre alltid blir større enn den første. Det går an det altså. Men nei, hvis de vil ha det baklengs, så kan de få null verdier. Da har vi gjennomsnitt. Laveste, høyeste og laveste. På det intervallet. Men det er litt dumt å få disse resultatene som en melding. For hvis du vil bevare dem for ettertiden, så må du ta frem den gule lappen og skrive dem ned. Så det jeg har lyst til, det er å dytte disse verdiene inn i noe som heter resultater. En tabell, slik at de ligger der for ettertiden. Nå har jeg noe som heter resultatet oppi her, men det er for et annet program, så vi skal ikke tenke på det nå. Vi skal lage en ny tabell. Og da må vi gå på Create, som folk sa til meg. Table Design. Og hva er det vi vil lage? Vi vil lage fra år. Vi vil lage til år, intervallet, sånn, for det er litt viktig. Og så skal vi lage snitttemperatur. Den er dobbel. Og så vet jeg at Ctrl-C, V. Det er bare juks. Ja, skal vi lage høyeste? Vi kan vel kanskje gjøre det. Ja, nå kunne jeg kopiert den også, så jeg slapp på å skrive sånn. Årene da, det er minimum i den perioden. Ja. Her vil vi ha mange records.
Og da gjør jeg noe lurt. Jeg nummererer det 1, 2, 3, 4, 5 automatisk. Autonummer gjør det. Første rekord nummer 1, for jeg vil gjerne sortere de på den slik at eller motsatt for eksempel, slik at det siste kommer øverst i tabellen og det neste siste neste øverst. Ikke viktig, men det kan være greit for litt pynte. Så da har vi klart å lage en tabell. Jeg kaller den for snitt. Ja, vi har en form som heter snittresultatet. Kan kalle det. Kan gjerne samme navn som formen på en tabell. Ja. Så igjen, ikke noe primary key. Vi kan si at denne her er primary key, for den er i hvert fall entydig. Og hvordan setter vi primary key her? Der. Det betyr at den må være unik. Men det er et nummer som er 1, 2, 3, 4, 5, så det vil aldri være to med samme nummer. Så primary key, det er at vi vil gjerne organisere databasen rundt en primary key. Og i noen databaser, for eksempel, du har en database med personnummer og student, så vet du at personnummer er entydig, da kan du definere det som primary key. Og i den databasen, når dere skal lage øving 1, så skal dere styre litt med det da. Du kan også klikke på to felt og si primary key. Det betyr at verdien i de to feltene må være unike. Så jeg sier at vi har eksamen da, eksamensresultat. Det vil egentlig være tre felt. IBE 151. Det er mange eksamensresultat for IBE 151. Årstall. Men det kan være to eksamener samme år. Høstvår. Sant? Studentnummer. Resultat for eksempel. Du kan ha alt som primary key, tre deler som primary key. Men det er en database, det er ikke det vi driver med. Vi skal drive mest med programmering. Men jeg har det, nå kan jeg få lov å være primary key, da blir Access veldig fornøyd. Så det, nå ville de det. Og så skulle jeg kalle den her snittresultatet. Så nå har jeg en tabell og en form med samme navn. Men det bryr vi oss ikke om, for vi har et forskjell på dem. Ok, nå har jeg lyst til å ha et felt her der jeg viser den databasen, denne tabellen. Og da skal vi forsøke, form wizard forsøker jeg. Da kan du lage et skjema basert på en tabell. Så sier du hva som verdier du vil ha. Vi vil ha fra, til, max, min. Ok. Så nå skal jeg lage en ny form. Og den skal lages automatisk fra tabell, håper jeg. Her har vi kolonner, tabell, ja. Datasheet. Da kan du fjerne ting også. Se, dere fikk en kolonne her borte. Jeg er ikke sikker på, men jeg tror jeg skal bruke denne. Nei. Det var ikke den jeg ville ha. Ja. Det var dårlig gjort, ikke kunne lage. Forsøk en gang til. Jeg vil ikke ha den, for jeg vil ha en overskrift. Nei, den skal ikke vi ha. Yes. Next. Hvorfor ga han meg dataskitt der? Det var ikke det han ga meg. Jeg forsøker den da. Ja. Akkurat sånn vil jeg ha det. Det eneste problemet her er at disse feltene er kanskje vel store.
vi se. Den vil ikke ha, den kan vi... Det er å operere med små skjermer, det er et slit. Ja, vi må, det vi må gjøre de her litt mindre. Nei, det er egentlig ikke det. Du kan, si, du kan gi til en viss størrelse, du kan ha de to overskriftene felt under hver samme størrelse. Men, okay, men nå, det jeg kan gjøre da, nå kan jeg velge hele skiten. Dette var altså enkelt om jeg hadde hatt en større skjerm. Jeg vil ha de her også, skjønner du. En gang til. Yes. Og så et eller annet sted. Kanskje vi skal forsøke arrange her. Format. Nei. Noe som vet, kan vi ta align her. Dette her er... Hva er det bak arrange? Er det ikke noe her bort først da? Jo, vent litt. Align, der har du det, ja. Jeg er alt for utomodig. Left. Yes. Takk for hjelpen. Sånn. Akkurat hva vi vil ha. Vi lager det. Yes. Og så går vi inn i... har jeg ødelagt den gamle formen min nå? Nei. Det var den. Ikke den. Jeg tror pinnet til at jeg slette den gamle min. Klarte det nå? Legger du den opp forbi der? Hva? Vent litt. Det formen vi lagt i sted med maks og min og alt sammen, hvor er den bytt av? Er det den? Nei. Hva? Er det den? Jeg tror jeg klarte å ødelegge den formen min nå. Han skulle gitt meg advarsel at jeg... Du kan i hvert fall... For det var ikke min mening å kalle denne snittresultatet, skjønner du? Han har laget denne basen etter å lage ny. Jeg forsøker. Spørsmålet mitt skal gå ut uten å lage, så... Her ser du problemet med å bruke en ny versjon. Det har aldri skjedd meg før. Fordi at det burde gitt en advarsel, sant? Det finnes en form fra før. Den første gang kalte han snittresultatet 1, det var jo greit. Men nå kalte han... Nå søker jeg noe, det er sånn det. Finnes det ikke noe restore-mode, eller er det noe du gjør? Ja, gjør det. Nei. Det var jo morsomt. Jeg finner to feil i aksessen nå, allerede denne her. Ok. Hva var det vi ville gjøre da? Vent litt, koden har vi kanskje hatt litt. Ok. Det skal vi se. Lagsnitt, det var den. Resultatet, det var den. Det var den andre.
Greit. Da gjør vi noe annet. Da ser vi heller på den ferdige løsningen av det. Men jeg synes det var litt rart da, fordi at første gangen så laget han snittresultatet 1. Altså han bare foreslo et navn. På det nye skjemaet jeg laget. Automatisk. Og når han da, andre gangen, så så ikke det at han bare foreslo snittresultatet. For da begynner han gitt advarsel, det finnes allerede en form fra før med det navnet. Det går han ikke advarsel på, så det har aldri skjedd i 2003 det her. Ok. Her. Har jeg løsninger på det da. Sånn var det ville ha resultatet. Altså, vi kan se på hva vi klarer. Hæ? Har jeg først kan oppgi den tekstfilen som dataene ligger i, så leser jeg inn tekstfilen og lager databasen. Det var det jeg gjorde på forhånd. Her kan vi oppgi akkurat sånn som vi laget fra til, men her kan vi til oppgi hva som måned vi skal operere med. 1 til 12 eller alle. Og alle var det vi holdt på med i sted. Da får du alle månedene. Alle dagene. Så hver gang vi får et resultat, så dytter vi inn tabellen, og så viser vi den her. Det første søket mitt var fra 1772 til 1800, alle måneder. Snitt på 9,1, minus på 10,8, maks på 22,6. Tar vi det siste settet her. Her har vi 28 år. Her har vi 32 år. Så ser vi at temperaturen er steget fra 9,1 til 10. Minustemperaturen er falt. På minus 10,8 så var kaldest den perioden, det kaldeste er minus 8,5, og det varmeste blitt varmere. Skal vi se på hva det her er gjort? Så det, nå kommer jeg kommer ikke til å lage om igjen nå, når jeg kommer til å legge den her ut på nett, og litt nøkken til. Det kan hende. Men jeg, altså Access prioriterer ikke, altså Microsoft prioriterer ikke Access. For det er ikke skjedd noe, så er det fra 2003 til 2010. Men det her vil det aldri skje i 2003-versjonen. Du skal få en feilmeld når du lager et nytt skjema med samme navn. Ok, hvordan gjør vi det her? Vi går på View. Og det her er ikke enkelt, for her, akkurat som det var en av dere som spurte om disse her posisjoneringene av filer og sånne ting. Her er det mye lemik, altså. Og jeg må innrømme at når jeg gjorde det her i full fart, så klarte jeg å gjøre 120 feil. Her er rutinen som leser data og lager en databasetabell. Og da har de oppgitt i et felt, tekstdatafil, navnet på filnavnet. Og så har jeg ingen, og den kan dere kopiere herfra. Hvis den er null, altså ikke fått verdi, hvis verdien er blank, så slår jeg ingen tid. Feilmeld. Så det er en sånn rutin jeg bruker alltid, for ellers må du sjekke på 1000 forskjellige verdier, og den gjør det her. Skift. Den sier at hvis det er null og er tomt, da er ingen tru. Hvis det er blank, så er ingen tru. Så får den ut. Og fordelen er at av og til, hvis du skal sjekke på sånne ting, hvis du skal spørre, er denne stringen blank? Og den er null, får du feilmeld. Hvis jeg får feilmelding her, så hopper jeg ut, setter ingen i tru, og da er det tungt om å sette. Så en sånn rutin kan være smart å ha. Den løser masse problem. Da er mikrofonen på plass igjen. Ok. Ctrl-Shift-F2 og ser tilbake igjen. Så her sjekker jeg at det er oppgitt en datafil. Og så skal jeg lese en tekstfil. Og da må jeg finne en ledig fil. Og her er sånn oppskrifting igjen. Det heter altså free file. Det gir oss et ledig filnummer. Og det dytter jeg inn i en integer som er definert her som F-nummer.
Det er bare en sånn dere må lære, sånn er det. Og så sletter jeg alt fra temperaturer. Og det er også lurt å passe på, for nå skal vi initialisere den tabellen på nytt igjen. Og da kan det ligge masse temperaturer fra forrige gang. Det er slettet, så får jeg dobbelt sett av temperaturer, så er jeg slettet. Alt er det fra først, nå er den tom. Og det er fornuftig, for hva skal jeg gjøre nå? Nå skal jeg lese den tekstfilen. Jeg har en tekstfil her. Den som jeg har lastet ned fra nett. Og så skal jeg lese den inn i en tabell i databasen min. Og da må jeg bruke den free file. Jeg setter på et timeglass. For det her tar tid, skjønner du. 5 minutter nå og sånt. For det å lese den tekstfilen, det går uhyre tregt. Og det er 7500 linjer i den som skal leses. Ulempen vi setter på sånn timeglass, det vil dere oppleve veldig fort. Hvis det skjer noe feil nedi her, så får jeg noe av kursorbitte timeglass i aksessapplikasjonen deres. Men du kan bruke, det er litt ekkel kursor da, men det går noe an å bruke den. Så jeg sletter i alt fra temperaturer, den tabellen jeg skal skrive til, så den er tom. Og så skriver jeg open tekstdatafil, det er altså navnet på filen, C:\ for meg, for input SF-nummer. Igjen, den der, husket ikke hva jeg skrev, fant den et annet program, kopiert inn, og endret da filnavnet her. Greit. Og så har vi den loopen, så en ikke kom til slutten av filen, skal du gå inn til loopen. Og det han gjør da, det her er litt komplisert, men vi har jo holdt på med litt enkle ting før. Den teller opp antall linjer, og så leser han filen. Og da skriver de input, det er nummer på filen med sånne der skigartegn foran. Og så alle taler bort hva som finnes på hver linje. Og hvis vi titter på den filen nå, så så han sånn ut altså. Årstall, første tall. Andre tall var dag. Så var det temperaturer for 12 måneder. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Så det er formatet. Vi er her. År, første verdi. Dag, andre verdi. Måned. Og så er det 12 måneder. Jeg kunne kalt det januar, februar, mars, april. Men i stedet for jeg så hadde lagt 12 variabler på denne måten her. Og det er et array, og det har vi sett på før. Men litt mer komplisert. Her får jeg en boks, og den heter antall linjer. En variabelboks. Her får jeg 12 bokser, og de heter måned 1, måned 2, måned 3, måned 4. Men jeg kunne gjerne skrive her dim januar s integer, komma februar s integer, og så videre. Men du ser at det er litt mer effektivt og bruke en indeks. Så vi kom hit, så leser jeg måned 1, måned 2, måned 3, måned 4, og det er mulig det finnes en smartere måte å gjøre det på. Jeg kunne lest inn til en string, og så hentet 1 og 1 tall derfra, men i og med at det bare 12, så skriver jeg på denne måten. Det er litt dumt, men på 12 er det nok det mest effektive. Hadde det vært 100, så måtte jeg finne en måte å gjøre det på. Så nå får jeg fått alle de variablene mine fått verdi. Og så vil jeg bruke et annet format. For det formatet her, det er sånn de fant ut var veldig lurt i 1772. Og det var sikkert lurt i 1772, men nå lever vi i et litt annet tid. Så vi skal se... Hvorfor får de her tåpelige tingene her? Jeg vil ha. Den vil jeg ha. Det her liker jeg ikke. Kan få vi... Helvete. Hvorfor...
Jeg liker ikke sånt. Før vi har kontroll. Vi skal legge det inn i temperaturen vi. Og den ser sånn ut. Og måned-dag-temp. Vi snakket om det i sted. Ulempe med den. Vi har fryktelig mange records. Men vi skal ikke printe de, vi skal ikke lese de. Vi skal bare la datamaskinen arbeide med dem. Mye enklere format. Så hva gjør jeg nå? Forsøker å finne tilbake til... Går vi litt ned. Så nå går jeg gjennom alle måneder. 1-12. M en variabel. Første gang så M lik 1. Går vi helt herfra, helt til loop. Går vi opp igjen, så M lik 2. Ned igjen. Helt til M blir 12. Siste gangen, da gir han seg. Og da er M blitt større enn 12. Og han tar 12 pluss 1, blir 13. 13 er større enn 12, da gir han seg. Det er en forsetning. Vi har brukt while-setninger før. De går i evighet inntil det der slår til. Altså lenge det er tru. Så lenge du ikke er på slutten av filen, skal du gjøre det. Forsetningen er mer kontrollert. M lik 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hvis måned er M, når M lik 1 snakker vi om januar, hvis den lik minus 9, 9, 9, da skal du gjøre det her. Hva gjør vi da? Ingenting. Vi ignorerer missing-verdier. Og det sa jeg forrige time. De der engelskmennene har funnet ut at der de ikke har temperaturdata, legger de inn minus 9, 9, 9. Det er litt farlig. Hvis jeg ikke hadde oppdaget det her, så hadde de der minus 9, 9, 9 kommet inn i gjennomsnittstemperaturen vår. Men det var da jeg oppdaget det, skjønner du. At jeg fikk noen rare gjennomsnittstemperaturer på en periode. Så gikk jeg inn og så at det var missing-verdier. Men nå har vi løst problemet for evig alltid. Vi bare sier, hvis verdien er minus 9, 9, så gjør vi ingenting. Hvis ikke, så setter vi inn i temperaturer, det er de nye temperaturene mine, sånn, og dag, måned, temp, og her er verdiene. Og den insert intersetningen, den har et format som man må holde tungen litt beint i munnen når man skriver. Det her betyr, hvis jeg skal si det på norsk, lag en ny post i tabelltemperaturer. Den posten skal ha år, dag, måned, temp. Og heldigvis så har jeg de feltene i tabellen. Hvis jeg har sagt noe annet her, navn eller personnummer, så ville det gått i DAS. Men siden år, måned, dag, temp, men jeg har ikke trengt å ta alle, jeg kunne hoppet over noen. Ok, da har vi sagt hva vi skal gjøre. Og hva er verdiene, spør SQL? Jo, de står her bak values, kommer parentes, og første verdi er år. Så nå lager jeg sånne stringer som vi laget før. Jeg bare liksom legger på med disse årene mine. Og så neste dag, og mellom de må jeg ha det kommer. Og så skal jeg ha M, som er månedsnummeret, 1, 2, 3 til 12. Og så skal jeg ha, her blir det litt forvirrende kanskje, måned av M, den inneholder temperaturen. Jeg kunne kalt det månedstemperatur hvis jeg var veldig fornuftig, men jeg kalt det måned. Så det du får her da, du får en string som legger inn den, og så sier jeg bare currentdb execute string SQL. Ikke noe open record set og sånne ting her. Smell den ut. For jeg lagde et datasett her. Skal vi kjøre den her? Så se hva som skjer. Ja, vi kan... Ja, vi må ha tabell. Og så heter den tempdatasyntekst. Åpner en datafil med input.
Så leser han inn år, dag, måned og så videre. Skal vi sjekke at det stemte? År 1732, fikk vi år. Dag 1, måned 1, første temperatur 32 grader, det var ganske varmt. Av 3,2 da. Måned 2, minus 1,5, kaldere februar enn januar. Måned 3, 1,8. Så nå ser vi at det her ser ut til å stemme. Og så går vi her. Hvordan ser den ut? Ser den fornuftig ut? Og jeg skal være helt sikker på at dere lager sånne setninger som det er, så gjør dere feil. Dere glemmer en apostrof, glemmer, kommer og sånne ting. Det gjør jeg hele tiden. Men vi kan sjekke at det ser fornuftig ut. En søt inntemperatur av år, dag, måned, temp. Og jeg kan gå inn og sjekke i tabellen at det var det jeg kalte feltene. Verdiene er 1772 og 0,1 dag, 0,1 måned, januar. Så har han det med å gi seg etter en stund. Det står ikke hvorfor han gjør. 0,32 som var temperaturen. Det ser greit ut. Og så, i neste setning, når jeg nå kjører denne her, jeg har fått det. Da burde det ligge en post i databasen vår. Og så er det lurt, nå går vi bort og så sjekker vi det. Det er akkurat det vi har tid til å gjøre i dag. I temperaturer. Og ser du nå, ser kursoren min nå. For jeg satt overglass til true, og da er jeg på timeglasset. Helt til det sier timeglass false. Så jeg pleier ikke å legge på den før helt til slutt. For når de bøger, så er det ganske ekkelt. Men jeg kan bruke det. Det er en kursor det her, som alle har tenkt på at kursor har. Se der. En rekord. Alle de verdiene, helt riktig. Dette får vi til. Og da er det bare å gå tilbake til her. Trykke F5. Og så kan vi da sette oss ned i 10 minutter. Og vente med seg kverne igjen til. Nå er ikke 7500 linjer, altså veldig stort datasett. Men å lese fra tekstfil tar tid i det systemet her. Men det er veldig skrevet med det fra tekstfil, og nå når vi er ferdige med det her, så går det inn i databasen. Og blir du lei og lurer på hvordan det går, så kan du trykke Ctrl, Alt Break, Debug, og så ser vi hvor vi er. Og da er vi der, og har vi noen idé om hvor langt vi er kommet til. Vi kan se på antall linjer. 1977, så vi har kommet, ja. Hvis det var 7500, så har vi kommet et godt stykke på vei. Så den Ctrl Alt Break, den er veldig lur for å stoppe og se på programmet. Sant? Det kan hende du går en evig loop, sant? I stedet for å sitte der da, i 48 timer og vente på at noe skal skje, så kan det jo etter en stund stoppe det og se hva som egentlig skjer, og så følger det med en liten stund, så uff, jeg glemte den move next, eller et eller annet sånt. Jeg har lagt en wild true do, en evig løkke, så han aldri vil gå ut av. Det ser litt artig nå. Nå har vi brukt litt mer tid enn nødvendig, men nå har vi sett litt på deklarasjoner. Vi har sett på matematiske uttrykk. Vi har sett på SQL. Vi har sett på if-setninger. Vi har sett på for-setninger. Vi har sett innom while-løkker. Vi har sett det på brukergrensesnitt. Vi har laget kombobokser, tekstbokser og buttons. Det som er problemet mitt er at kurset kommer til å bli avsluttet ganske raskt, for vi er nesten ferdig med pensum. Det blir ikke mer enn det her. Det blir litt detaljer, men vi har hatt innom det meste. Så hvis dere ikke forstår alt nå, hvis ikke alt er helt klart, så husk på at det er fortsatt veldig mange dager og uker av forelesninger igjen før vi kommer frem til eksamen. Og det vi skal gjøre på resten av tiden, det er bare å gjenta mer av det samme som kan få en viss rutine. For det er rutiner som er viktig. Og så skal vi ha noen sånne fancy oppgaver helt til slutt. Men det er stort sett det her går på. If, for, while, datasett, brukergrensesnitt, tabeller, og så videre. Ikke så best nå, 7502 linjer, så det var ikke 10 minutter. Det var kanskje 1 minutt, men det ser ut som 10 minutter når du står og venter på det. Greit, da skal jeg lage denne her. Og så var det litt vittig at vi klarte å miste noe. Det har aldri skjedd for meg før, altså. Men da legger jeg ut denne der løsningen som vi har her nå.